Velkommen til en helt ny episode med Portrettet. I dag skal vi bli bedre kjent med Martin Skanke, og han har invitert oss helt privat hjem til verkstedskjelleren hans, så det blir spennende. Følg med. Ja, hei. Hei, sånn, David her. Hei da. Ja, kom inn. Ja, takk for det. Så her altså både garasjen og verkstedet ditt. Så her er det jeg holder til, og dette er mor sin bil. Den får lov til å stå inne. Men du, jeg er interessert å se hva du driver med akkurat nå, men hva er det her for noe? Ja, det er forgjengen til et helikopter. Det er gyrokopter, heter det. Det er sånn en liten sportsmaskin. Luftmoped, kan du kalle det for. Stilig. Ja, er det oppe i lufta mellom... Ja, sånn dann og vann. Men du, det er ikke mye flyvær ute nå, så det gjør ikke noe om de står på verste. Da. Nå holder jeg på med en girkasse som jeg en gang i tida har solgt. Og de har kjørt og vært på isen og herja, og nå har de litt brekkasje. Og da må jeg bytte sånn som... Dette her er da hovedpinjongdrevet til, som jo står langt der inne, som gjør at dette her hjulet går rundt, og at hjula går rundt. Det er litt sånn som fotballtrener som legger opp karrieren og gleder andre og hjelper og fikser og sånt. Jeg savner ikke selv å være ute på der og leke der. Nei, du, altså hvis ikke jeg fikk nok på de 30 årene jeg kjørte, så er det jo jaget meg synd på meg. Så det at det blir helst det mer at jeg ser de andre kjøre, og i grunn, det som gjør meg glad, det er når jeg ser at jeg slipper å dra hjem og jobbe døgnet rundt for å få bilen ferdig, for så ødelegger jeg neste helg igjen. Du kommer til et visst metningspunkt, gjorde i hvert fall jeg hvor nok var nok. Og da er det... Har du noen høydepunkter du trekker fram for karrieren din da? Ja, altså høydepunkter var det jo nok av. Det var masse høydepunkter. Og som sagt, på de 30 årene så gjorde det jo sitt til at man ble jo forholdsvis kjent rundt forbi på godt og vondt da, ikke sant? Og nei, altså verden er full i superelegante, snille, hjelpsomme mennesker. Og selvfølgelig noen rasshøl, men da er det jo bare å snu seg og gå. Ja, det er jo trenger ikke å samle på de, så det er greit. Man må nesten komme inn på det også gjennom din karriere, det som skjedde i Drammen. Ja, men i Drammen er det ingen som har tatt tak i hva som skjedde. Det de så var fire fingre som en frekk jævel fikk på kjeften. Sånn? Alt i orden. Det fikk jeg 7,500 i bot for. Bakgrunnen spurte ingen om. Vedkommende ødela hele det ungdomsopplegget der. Det var jo en ungdomsdiskusjon. Jeg hadde jo ingenting der å gjøre. Og når da, som jeg sier, vedkommende hadde vært med på å ødelegge dette opplegget, og det ble pause, så sa jeg fra at dette her er for dere som er unge. Det gjør jeg ikke. Ikke sant? Nei. Nå går jeg. Ikke sant? Overta. Han ropte Martin er feig, Martin skal ja, være feig. Men da vet han ropte det her, halv meter fra øret på meg. Og du vet at da var det også opp sånn, og så klakket en. Så det at det også det viser hvordan blir fremelsket liksom at ja, sånn kan du gjøre, men du blir ikke straffet. Men han så klappet til deg med fire fingre, liksom mer eller mindre at da var du plutselig den råtne FRP-politikeren, da var 30 år med motorsport som gjorde Norge kjent på verdenskartet, strøket. Ja? Det viser litt hvordan pressen vrir og vender på det. Jo, men vrir og vender på det, det skjønner jeg for så vidt på et vis. Men det pressen heller ikke tok tak i, er at hele veien så røyste folk seg opp og gikk. Når de hørte liksom, ble slengt ut at ja, og hva jeg mente om Vietnam, og så videre. Jeg måtte jo si at faen, jeg har da flytt over Drammen her mange ganger. Det er ingen som har prøvd å skyte meg ned, så jeg visste ikke at dette var Vietnam. Jo, men liksom, ingenting av dette her tar pressen tak i. Altså disse unge som i bolka på 20 mennesker, røyste seg opp og gikk. Det kom ikke fram. Det kom ikke fram, nei. Så jeg sier, den uærligheten som de fremelsker, den hater jeg. Og derfor smal det. Du, jeg er ferdig med de der greiene, og du kan si at hvis det hadde vært slått in anger med en knyttneve, så vet jeg jo at mannen hadde gått ned, og det hadde jo skadet han. Men jeg skadet han jo, han ble jo bare forbløffet. Og det var ikke noe annet signal jeg sendte
med fire fingre enn at jeg forakter det. Ikke sant? Og så sa han, spurte han mannen, hva faen var det for noe, var det du sa da, husker du det? Jeg sa det var et lite slag. Ta I da. Ta I. Skjønner du? Jeg har ganske bra med power. Skjønner jeg, det fortsatt ganske umiskelig. Ja, ja, men du I 66 år og enda, så jeg kan godt bryte hand bak med deg. Jeg tror du taper. Ja, vi får se. Vi prøver litt på da. Ja, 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 det greit. Apropos Martin, her har du jo en lettkledd dame på veggen også. Her borte har vi hatt en del damer, skjønner du. Vi hadde en dame som nabo her. Ok. Og hun hadde jo noen alvorlige blåser, vet du, masse med ved foran hytta. Så når gutta ble for opphengt I ho, den slanke til venstre her, Dunlop-pipken, så sa gutta, tar dere heller en titt på lastebildekket, så ser du hvordan det blir etter en stund. Så da var det glemt, ikke sant? Men det ikke så dum hun der, da. Neida, men hun begynner jo å komme... Oppi året hun, og 1992, hvis vi traff hun nå, så jo kanskje ikke like spretten. Hadde kanskje ikke lurt oss like lett da, tror du, Martin? Nei, jeg jo kunne fått lov til å... Ja. Tre ganger måtte ha spurt I hvert fall, er det ikke det du sier? For en god lørdag, eller en dårlig søndag. Ja. Noe sånt, ja. Neida, men det er flott. Du har valgt å trekke deg ut av politikken, hva tenker du? Til høsten, jo da har jeg altså to perioder, som det heter. Så hver periode jo 4 år. Og da synes jeg har gjort min plikt, hvis vi skal kalle det for det. Nå var det ikke plikt når jeg begynte med det, men man blir lei efterhvert. Det gjør jeg. Og det blir, jeg synes det veldig vanskelig å være politiker I Drøbak. Det masse med motsetninger, og det dras hit og dit, og enkelte politiske motstandere, kan du vel kalle det for, bruker jo forferdelig språkbruk og ikke klarer å være ærlig. Og det sliter noe fryktelig på meg. Jeg egner meg ikke til å være politiker. Altså. Jeg har gjort den erfaringen på 8 år, og den ville jeg for så vidt ikke vært uten, men jeg ville ikke tatt den opp igjen. Men sånn som media fremstiller deg nå, sånn som du har vært med nå, har kanskje vært litt mer, på en litt mer lystig måte, og med charterfeber og greier. Hva fikk deg til å bli med på det? Jeg hadde aldri vært på ferie sammen med min kone. Det så uvant å ikke gjøre noe, at jeg vet nesten ikke hva jeg skal gjøre med meg før. Bare slapp av. Vi gifte oss jo for noen 20 år siden og greier, ikke sant? Så da ble det liksom sånn, ja, til syvende og sist så ga jeg noe etter da. Mer for hennes del, og regnet noe med at ok, det kan jo... kommer noe bra ut av det her. Og det var jo all right, helt til jeg satte kneet langt ned I asfalten på den dumme motorsykkelen. Ja, det stemmer, ja. Ja, Martin, hva det du gjør her nå? Jeg holder på å lette noe deler til en løpsmotorsykkel. Så han som har det her, han så opphengt I hvert eneste gram, vet du. Ja. Han skal alt lette det. Yes, men nu har vi jo holdt på å prate om masse med annen rart her, og det vel kanskje på tide at vi tar oss en tur. Ja, skal vi gjøre det? For hvis vi skal holde på med alle de prosjektene jeg har holdt på med her, så får vi pinere ta noen dager til hjelp, altså. Ja, skal vi gjøre det? Du jo, man hører jo på deg at du ikke fra Drøbak, Martin. Hvem jeg? Ja. Jeg kommer fra laksekyfiskenes land. Men hva farsken gjør du her nede da? Nei, jeg rakte på land her nede. Jeg var 18 år i Stavanger først. Ok. Så jeg fikk med meg hele oljeindustriens oppbygging og hele greia der borte. Hva fikk deg til Drøbak? Eller hvorfor? Drøbak her var jo det at... Da var jeg blitt profesjonell kjører. Du kan si at jeg måtte gjøre rett og rimelig for sponsorene mine. Så jeg hadde jo på følelsen av at jeg sponset både SAS og Bråtens helt alene, hvor du drev jo og kjørte da hele veien, mer eller mindre. Så da ble det til at jeg... flyttet hit hvor sponsorene mine holdt til. Hvem egentlig Martin Skanke? Litt veldig opphengt I ære kjær. Ting skal foregå rett.
Det kan jo være hvem som sitter på andre siden av gjerdet da, selvfølgelig, men, hjelp som at skille mykere enn jeg kanskje kan virke enkelte ganger, men myk mann med hard kjerne, hvis det sånn da. Ja. Ja, men det høres bra ut. Skal vi se her. De har altså, ser ut for at vi har stengte porter her, men rett inn her nå, så jobbes det for harde livet. Så her ser du liksom, her er jo da gangveien utover, ikke sant? Sånn mollo. Og så blir båtene fortøyd der inne. Og det vi ser her er jo da selve restauranten som skal bygges opp her. Det har låget i brakk her nede i årevis. Men nå ser det ut som det er, nemlig en byggeplass. Og det her har du vært med på? Dette var jeg med på og var meget bestemt på at nå hadde de alle andre brukt opp tida si og tullet vekk tida. Så nå fikk kommunen ta dette her. Som politiker må man jo også se hva er det som gagner befolkningen. Ikke sant? Ikke bare hva som er hvordan og slik. Så man kan ikke alltid være bare politisk korrekt, ikke sant? Det er bare tull. Stilig. Koster vel en i størrelsesorden 35 millioner okay. Og bygge ut hele. Det er nei, ja, det er ikke mine penger, så dette er greit. Ja, da har vi sett havna. Da har vi en ting til, og det er oppe på bordet. Skal vi tilbake opp dit nå, ja? Å ja! Okay. Du slipper ikke unna. Sånn er livet. A man gotta do, a man gotta do. Å, helvete da. Hva er det nå? Tar du i noe? Nei, skal vi begynne, eller? Ok, 1, 2, 3. Åh! Åh, noe drå! Nei! Nei, jeg jukser! Ja, jeg jukser! Ikke faen! Ikke faen! Hvor er du der? Nei! Var det godskjønt, Martin? Jeg synes de jukser det. Det er feil! Martin Skanke er feil! Ja! Akkurat på denne her, så er det greit å være feil. Det er bra, Martin. Jeg skjønner at det er fytt i neven. Det er ikke noe tvil, som Martin selv sier i hvert fall, at han har slått ordentlig i Drammen, så tror jeg han kameraten hadde gått rett ned i bakken. Hva sier du, Martin? Sannsynligvis, ja. Yes, det var i hvert fall alt vi hadde her fra portrettet og Martin Skanke sin garasje. Vi ønsker han lykke til videre etter politikken også. Vi er tilbake neste uke med en ny spennende person fra Follområdet. Vi ses!